God morgen. Jeg har nødt til å brette opp ermene for å være klar for dette greiene her. Jeg skal ta dere med på en liten reise. 9000 år tilbake i tid. Fremtiden vår i går, det er litt av temaet vårt nå i dag. 9000 år siden så ble de første bysamfunnene etablert. Dette her er bildet fra Jeriko i Jordandalen. Dette her var byer eller bysamfunn som ble etablert rundt jordbruket som da avanserte. Dette handlet om mennesker. Første bystatene så ble etablert i Mesopotamia. Dette her skjedde mellom elvene Eufrat og Tigris. De utviklet seg samtidig med skriftspråket. Skriftspråket begynte å bli avansert. Det etablerte seg en form for administrasjon. Den administrasjonen var tilrettelagt for å kunne klare prosesser i forhold til planlegging, demokrati og så videre. Dette var den spede begynnelsen på byplanprosessene vi så da. Den greske byen Milet opplevde et vanvittig jordskjelv 2500 år før Kristus. Så de måtte bygge opp byen igjen. Sokrates skriver: de engasjerte arkitekten Hippodamus, og han sier at den arkitekten var en radikal visjonær. Den streken den arkitekten satte har formet veldig mye av måten vi tegner byer på, da, nå og framover. Han etablerte den første kvadratiske strukturen, kvartalstrukturen. Det var form, det var struktur, og det var en organisering og lett å kontrollere. Vi kjenner til Romerriket, ikke sant? Hvordan det ekspanderte globalt og i Europa. Romerne, de var fantastiske byutviklere. De dannet det første grunnlaget for, hva skal jeg si, de siviliserte byene. De var innovatører. De var ingeniører. Og de bygde byene med veier. Alt handlet om kommunikasjon for romerrikerne, for de skulle spre seg. Men måten de hadde respekt for kultur og mennesker rundt de stedene de var, gjorde at de hanket inn skatter som finansierte dette her. Kommunikasjonsspydene til romerne, det var jo hester, altså rytterne. Romerne, de rullet ut 372 hovedveier i Europa og globalt. 85 000 kilometer med vei, to ganger jordkloden rundt. Dette skulle også håndteres for fotsoldatene selvfølgelig, for de skulle fram og tilbake. Langs disse veiene så etablerte de staller og garnisoner hver tredje mil, fordi rytterne skulle ha muligheten til å kunne hvile og bytte hest, for å klare 100 kilometer hver dag som var kravet. Jeg vil nesten påstå at dette var det første internettet på den tid. Så er det en kile mellom antikken og vår moderne tid. Den hopper jeg bukk over, for det var middelalderen. Tortur, pest, plage, halvering av jordkloden. Så vi går rett over på den industrielle revolusjonen. De 300 årene som begynner rundt regna 1770, endret alt for det vi opplever nå i dag. Den første industrielle revolusjonen, jeg kaller det bare en IR-rønne, var maskintiden. Maskinene kom, tok mer og mer over av produksjon, økte produktivitetene i Europa. Mye skjedde i Storbritannia. Storbritannia ble kalt «the world of workplaces», eller «workshops». Vi har sikkert sett Crystal Palace og den der verdensutstillingen der, sett og innovert mye på dette. Den andre revolusjonen, damp, kull, og vi fikk massiv utbygging av elektrisitet. Det som kanskje var aller viktigst i den perioden der, det var jo automatiseringen av industrien gjennom Henry T. Ford og bilene. Massevis av mennesker som sto på samlebånd og pakket bilen ut. Så er vi midt i 1970. Nå begynner det å skje ting. Det er data-alderen. Science fiction, vi begynner å se fremover i tid.
Vi blir mer og mer avhengig av stikkontakten og det som kommer ut derfra. De store tekstselskapene, IBM, Apple og Microsoft, begynner å slå fot. Dette brer seg ut, verdensøkonomien utbredes. Byene vokser, skjer veldig mye. Så skjer det noe. I 92 så kommer 2G-nettet. Dette her jo bildet fra jappetida, ikke sant? Fordi at de mobiltelefonene var nærmest forbeholdt jappetida, sant? Svære feite. Husker jeg på gymnasiet, vi hadde kjøpt mobiltelefoner, var 91-92 eller noe. Kostet 20 kroner å sende en sms. Det var helt hårreisende. Vi fikk jo griseskjeft av foreldrene våre hver gang regningen kom. Men dette her er jo den spede begynnelse. Slutten av 90-tallet, internettet, du vet konvolutten som fyker over, var heldig hvis vi klarte å sende 1 megabyte. Og så kommer det til 2001, 3G-nettet, ikke det 3G-nettet, men 3G-nettet, som etablerer veldig mye. Wi-Fi kommer, og det forandrer veldig mye av vår bruk av byrom. For det som var av lojalitet til kaféer, til mat og sånne stamsteder, det forsvant lojaliteten til stedet som hadde raskest nettverk. Så hopper vi rett til 2007. Jobs, iPhone 3, smart, touch, setter paradigmeskiftet for alt vi opplever ettertid. Alt skal være smart. Byene blir smarte. Nå kan vi koble dette her opp på digitale ting som nettverket og telefonene. Det aller viktigste, det er jo appene. Det er jo en app for alt. Vi entrer den fjerde industrielle revolusjonen, mer eller mindre. Det er jo ikke noe som er datofestet, fordi det er en overgang som har vært usynlig. Kunstig intelligens, AI, det er jo ting som vi kanskje har sett på Blade Runner på 80-tallet, for de av oss som følte meg på det. Pratet om de robotene som kunne elske, kunne kysse, kunne føle, alle disse tingene her. Ex Machina, filmen som kom inn, så var en radikal film i forhold til kunstig intelligens. Vi er inne i den tiden nå. Maskinlære og hele pakka, sant? Vi ser selskaper nå som vokser opp rundt dette her. Innenfor vår bransje er et selskap i Oslo som heter Spacemaker, er muligens noen av dere har hørt det, arkitekter som bruker seg av maskinlære og kunstig intelligens i reguleringsplaner for å maksimere plasseringen av eiendom for eiendomsutviklere. Det er jo nytt. Forandre profesjoner. Automatisering, det er jo ikke nytt. T-Ford gjorde det i andre revolusjon. Dette her er bilder fra BMW-fabrikken i München. 450 000 kvadratmeter produksjonslokale midt i sentrum. Tog inn, tog ut, 1000 biler spys ut hver eneste dag. Forskjellen på andre revolusjon og den tiden er at det først var det mennesker som sto på samlebåndet, nå er det roboter. Det er arbeidsplasser, det. Men det er supereffektivt. Autonome verden, autonome biler, autonome fly, jeg vet noe med kjøretøy. Jeg tror ikke jeg har vært på et eneste foredrag de siste 2 årene, hvor ikke det har blitt tatt opp som et tema for fremtiden. Alle prater om det, alle vil ha det. Men det krever vanvittig med ressurser, også kapasitet. Neste år så kjører Yara Birkeland i gang sin første helelektriske feeder fra Herøya til Larvik. Havnene er i en vanvittig formering, transformasjon nå. Ved at Herøya gjør dette, eller Yara Birkeland gjør dette, så fjerner de 40 000 transportvogner fra vei. Det er norsk politikk fra vei til sjø. Så er det smarte bygg. Dette her er et bilde fra The Edge i Amsterdam. Når det ble åpnet av Deloitte i 2013-2014, jeg husker ikke helt, så var det verdens svarteste. Året etter var utdatert. Forskjellen på det bygget og en del andre smarte bygg er at det har åpne API-systemer. De fleste andre bygg er proprietære. Det vil si det at det er lukka systemer som er forbeholdt enkelte leverandører. Så dette her er en stor smarttelefon som oppgraderer seg selv hele veien. Men vi prater om smarte bygg internasjonalt med eksempler. Men vi begynte her hjemme. Fordi i 74, når vi hadde en liten dupp i olje, så var det et selskap som heter William Rosvinge i Stavanger,
som ikke klarte leverandørmarkedet, så de måtte se etter nye markeder. En oppfinner hadde de, Tor Sørnes. Han fant hullkortet. Nøkkelkortet er for meg det første smartbygg-satsingen. Det startet i Norge. Og aller minst er fra Sandefjord, så det viktige er at de åpnet dette her på Park Hotel-lanseringen 78. Når Jørgen Jahre ga Park Hotel til Sandefjord, og inviterte til stor fest med Roger Moore og James Bond og masse andre folk. Så det begynte her. Så det handler om penger. Smarte byer handler om penger. Hvis vi googler Smart Cities, så er det dette bildet vi får opp. Helt fantastisk. Masse fine farver og fin illustrasjon og mye bra grafikk. Hvor er menneskene? For 9000 år siden så bygde vi byene eller stedene rundt mennesket og jordbruket fordi det var et behov. I dag bygger vi byene rundt teknologien for å effektivisere mennesket. Det er der vi er nå. Derfor er det viktigere enn noen gang at vi har kontroll på forholdet teknologi, bygg, by, menneske. Disse fire i en setning. Det er litt en sang. Står det mellom hånda og mobilen, så velger halvparten mobilen. Jeg tok syretesten på 15-åringen min hjemme. Så spør han. Sebastian, hvis du måtte velge mellom et lem eller mobiltelefonen din, hva ville du valgt? Hæ? Sebastian, hvis du måtte velge mellom et lem og mobiltelefon, hva ville du valgt? Hæ? Han skjønte ikke spørsmålet. Dette er bildet vi ser. Vi konkurrerer med samtidsopplevelsene hele tiden. Dette er bildene vi ser i byene våre. Men dette her er det bildet vi ønsker. For en by er ikke attraktiv uten mennesker. Alle jobber for å få menneskene. Vi har 5 millioner mennesker i landet. Alle kommuner har ambisjoner om å vokse. Hvor skal vi plukke den fra? Det er et konkurranseres. Så vi utfordres til å designe omgivelsene annerledes, fordi dette er de situasjonene vi har på samtid. Så vi må tenke nytt. Men det som er fellestegnet da, for alt dette som jeg pratet om nå, fra 1970 til den tiden her, det er elektrisitet. Vi har mer og mer behov for det elektriske nettet. For den autonome fremtiden krever elektrisitet. Skal vi ha busser som kjører rundt i byen på elektriske gir og sånt, det må komme fra et sted. Havnene krever mer og mer elektrisitet. Vi har store krusbåter nå som skal gå på LNG, hydrogen, helelektriske. 5000 mennesker, det er små byer. Disse krusbåtene krever opp til mye da, 3-5 megawatt. Så vi har behov for dette. Og da tenker jeg det at vi må se litt tilbake i historien nå, fordi at hvis vi ser hvordan romerne bygde byene sine, så var det på ingeniørkunsten. De bygde byene unnafra og opp. Så la oss ta den tesen som et utgangspunkt. Og Kristiansand har jo ikke mangel på ambisjoner. Kristian Kvart hadde en ambisjon i 1641, hvor han ville bygge Kristiansand rundt kvadraturen med 20 000 mennesker. Det var da. Og Kristiansand var en levemann. Han likte det glade liv. Han snakket 5 språk. Han hadde ring i øra, flette med kniv i. Han trakterte masse instrumenter og enda flere kvinner. Han hadde 24 barn med 6 av dem. Snakk om en mann med ambisjoner. Men han hadde visjon for byen. Så la oss plukke litt i det. Så hva om vi gjør det samme? Og duplisere kvadraturen. Og legger den vestover. Velkommen til Electric City Kristiansand år 2050. En ny visjon for byen basert på ren energi. Kristiansand har vokst. På litt over 30 år har befolkningen i Kristiansand økt med over 30%.
I byens sentrum, Kvadraturen, bor det nå over 15 000 mennesker. Men hvordan er det plass til alle sammen? De bor her, i den nye, utslippsfrie og elektriske bydelen. En ny kvadratur for neste generasjon. Bygget nedenfra og opp er dette et mesterstykke i ingeniørkunst. Alt er koblet sammen. Et høyteknologisk smart nettverk som leverer kraft og kommunikasjon sørger for at alt går på skinner. Alt fra den elektriske bytrikken til de miljøvennlige byggene som både bruker, sparer, lagrer og produserer energi. Den nye bydelen har bokstavelig talt blitt skapt opp av havet og drives med energi fra den evigvarende vannkraften. Den brukes blant annet til elektriske, selvkjørende busser som lader mens de kjører og gjør det enkelt å komme seg fra A til B. Eller man kan reise videre med elektriske ferger fra den utslippsfrie havna. I denne byen lever neste generasjon gode liv i urbane omgivelser. Her jobber de, her lever de, her reiser de og her skaper de. Velkommen til Electric City! Velkommen til Kristiansand. Jeg vet ikke, jeg har ikke vist dette til noen. Så dere er jo første som ser det. Og vi ble utfordret på å lage en visjon for Electric City, og det har vi gjort. Pikstene er litt dårlig på denne, fordi de er forbeholdt oppløsbrillene, som dere vil se i multisalen etterpå. Men det som er utgangspunktet, eller dårlig pikse på det nå, det er at vi har en verden som går vanvittig fort nå. Den raser forbi. Det er tog, høy hastighet. Teknologien er førende for dette her. Jeg har pratet om det at kommunene de har en kjempeutfordring med å klare elektrifiseringen. De er jo ikke rigget for det. Det merker jeg når vi reiser rundt i byen og prater om dette. Så avstanden mellom den autonome fremtiden som alle ønsker, og det som faktisk er å tilrettelegge for det, den er ikke der enda. Så byene kan slite, eller de kan ta og velge, og sette seg inn i den gule ledetrøya til høyre. Venstre blir det. Og ta ledingen, eller så kan de sitte i køen og se på at det gule vesten fyker forbi. Så det handler om to ting. Det handler om valg, og så handler det om å ta valget nå. Takk for meg.